Jeg hadde hørt om soperstedet på Majorstua allerede da jeg gikk på Katta. Fallas kro ble omtalt med masse løfta øyebryn og rynka neser, kort sagt med en voldsom nysgjerrighet. Jeg gikk forbi der flere kvelder på rad i august, men motet svikta. Jeg var så redd for å gå inn dit at jeg snudde og løp min vei flere ganger. Hvorfor? Ved å vise meg der ville jeg naturligvis avsløre meg som homoseksuell i mye større grad enn før. Men jeg var mest redd for hva jeg kom til å få se der inne, for å stå ansikt til ansikt med mine egne. Åssen så homoseksuelle ut? Åssen oppførte de seg? Var det sant alt jeg hadde hørt? Jeg var dritredd. Men heldigvis er kjødet sterkere enn ånden, eller hvordan det nå står skrevet. Fjerde gang smatt jeg inn døra med dundrende hjerte og prikker for øya, og prøvde å gå ubesværet opp trappa. Det var ikke så lett, for på toppen av den satt en stor mann og sømfarte meg med et mildt sagt spydig uttrykk i fjeset. Jeg krympa meg oppover. «Jaså, du er ute på livet!» Jeg svelga. «Ny her», sier jeg. «Første gangen, hæ?» Jeg prøvde å nikke. «Ja, ja, du får ta deg jakka og stige på, da. Det er nok av kjekke gutter her, ser du.» Det blir 1,50 det, takk. Rimeligvis var jeg lam i sentralnervesystemet da jeg tok det store skrittet inn i homsemiljøet, men jeg tror det foregikk omtrent slik. Da jeg sto i døra, ble det ganske stille i lokalet et par sekunder. Jeg oppfattet at det var en halvstor kafé med masse gull og rødt lys og mye folk. Så hørte jeg skingrende kvinnestemme. «Å Gud av meg! Endelig et mannfolk!» Så steg det et kor av bifall. Ikke latterbrøl og vemmelig utriting, men rett og slett applaus. Både til den henrykte kvinnestemma og til meg. Det var en merkelig opplevelse. Det svirra masse forskjellige vibrasjoner mot meg, men ingen negative. Det fikk meg til å smile, og det gjorde meg varm. Og straks var der en himmelens herskare, iallfall én engel med lyst hår og sjarmerende smil, som tok meg i armen, satte meg ned ved bordet sitt og sa «Hei, jeg heter Gunnar». Han ble straks overdøvet av kvinnestemma fra nabobordet. «Nei, det gjør jeg slett meg ikke det, så, for hun heter Greta, bare så du veit det. Du har hørt om Gunnar og Greta Garbo, ikke sant? Og nå prøver jeg å late som jeg er mannfolk bare på grunn av deg, men bare vent, og det sier jeg deg, at det større er kvinnfolk. Og hold smella på deg, de oppdoller slugge der du sitter. Ikke skap deg, Greta, og ikke skroll når jeg er i nærheten, det bare sier jeg deg. Nancy, få en grann sarm over til det nye mannfolket litt kvikt, og sett på en reinlender, her skal det feires. Jeg måtte jo tro mine egne ører og øyne. Det var inga dame. Det var en mann med pudder og sminke, med store røde roser i kinna og altfor mange ringer på finga. Men jeg måtte jo le òg. Han var virkelig den mest sjokkerende morsomme framtoningen jeg hadde sett noen gang. Når han smilte, så sprakk liksom ansiktsmaska av krem og pudder, så det så ut som det skulle dette av i digre flak. Han kalte seg Vanessa. Det ble en minnerik aften. Jeg lo mye og lenge og kunne ikke dy meg for å falle inn i hylekoret med min egen, lenge perfeksjonerte Henny Moan-parodi. Kan ikke du, Vanessa, flytte deg litt over til vårt bord og slå av en virkelig sladder? Jeg hadde ikke gjort sånn suksess siden Strandholmen. Vanessa lo så fernissen sto som ei sky rundt henne, og jeg fikk en klem så jeg hadde brunkrem bak begge øra dagen etter. «Hva heter du? Gud, fortell meg hva du heter.» «Yngve», heter jeg. «Yngve? Gud, det var ikke lett. Inga? Nei, det blir for gammelt.» «Tuttemor må du hete. Nancy! To grann sjarm. Du heter Tuttemor. Fra nå av, vesla mi, og så må du begynne med henda i håret til ære for Henny.» Vi lo så vi skreik.